Hjertelig velkommen til meg, Kjetil Haugmo, og mine livesendinger her på Facebook. De er for så vidt også på YouTube og LinkedIn, og kanskje de kommer opp på Instagram. Jeg er ikke sikker på om jeg fikk til det i dag, men ok, så her er vi. Det jeg snakker om på de sendingene her, det handler om også å forstå hvem du er, hva du er, og hvordan du skaper din egen virkelighet. Fordi at når du forstår det på et dypere plan, får større innsikt i det, så vil det hjelpe deg å finne en mental ro og lede livet ditt fra hjertet. Og når du gjør det, så vil det hjelpe deg å skape et ekstraordinært liv, hvor du ser mirakler i livet ditt fra øyeblikk til øyeblikk. Så det er det jeg hjelper mennesker med. Og nå ser jeg at det er flere mennesker på allerede. Hjertelig velkommen til dere som er her. Skriv gjerne også hei i chatten og hvor du holder til i landet, så er det bare veldig hyggelig, for jeg har lyst til å henge ut med dere som er. Hei, Maybritt, så hyggelig at du er her i nord, og lyd og bilde er bra også. Takk for det, altså, så hyggelig. Elsker at du er her. Elsker at dere andre er her også. Si gjerne hei hvor du sitter enn i landet, så kommer jeg straks inn i tema som er for i dag i denne veldig snøfullt i dagen her i Horten, så som jeg er nå. Hallo, Nina i Sandnes. Det er sånn at vi kommer oss så vidt ut av huset her, så det er masse snø og en god måkejobb foran meg etterpå. Men det er nydelig da, det er vakkert, det er skikkelig, skikkelig fint. Hallo, Maria Helene, og hallo, Lilian. Så hyggelig at dere er her, altså. Nydelig alle som er her. Si gjerne hei og hvor du sitter i landet. Kjempe hyggelig. I dag så har jeg tenkt til å snakke om... Hallo, Toril og Trine også. Wow, kult. I dag har jeg tenkt å snakke om et tema som har... betydde enormt mye for meg, også se på et dypere plan. Og ikke bare for meg, men også for alle disse herlige menneskene som jeg har fått muligheten til å hjelpe gjennom årene som har gått som coach. Og jeg... Harbor Springs i Michigan, så kult at du følger med derfra, S. Victoria. Nydelig, altså. Velkommen og velkommen, Hanna og alle dere andre som er her. Så det her har betydd enormt mye for meg. Det å føle deg god nok. Det her er jo noe som... Og jeg vet at det er noe som... Det avgjør hvordan du... styre livet ditt, hvordan du lever livet ditt. Og så det kan gjøre at du får et fantastisk liv når du føler deg god nok, og så kan det gjøre at du får det motsatte, om du ikke føler deg god nok. Så jeg vet at det temaet her er bare svært viktig, fordi at det avgjør retningen og utfallet og kvaliteten på livet ditt, hvordan du føler om deg selv, om du føler at du er en god nok person, eller at du er god nok til hva vil det egentlig si da, altså være god nok. Så det her er jo en følelse som vi har inni oss, ikke sant? Så når du kjenner at du er verdifull, når du kjenner at du er betydningsfull, Så det som skjer når du vet at du er god nok, så stopper du ikke deg selv. Da lever du livet på din måte. Da følger du ditt hjerte. Da gjør du det som føles rett ut for deg. Og det er jo ironisk nok, om jeg kan si det sånn. Da vil du også ta vare på menneskene rundt deg, men du gjør det fra et veldig annerledes sted når du føler deg god nok, enn når du ikke føler deg god nok. Fordi når du ikke føler deg god nok, så lever du med tvil på deg selv. Ikke sant? Du har en usikkerhet om du fortjener å få de tingene som du ønsker i livet ditt. Og du
tror heller ikke at du kan få det som du har lyst til å få til. Så det er en blanding av jeg fortjener ikke og jeg kan ikke. Så det er en selvlært hjelpesløshet og at vi bare ikke fortjener å ha det bra. Fordi det kommer fra et sted av en følelse om oss selv, om at vi ikke fortjener eller ikke kan få til. Og jeg snakker av erfaring, fordi at det sånn har mesteparten av livet mitt også vært. Og hva er det her da? Jeg skal fortelle litt mer om mitt liv også, fordi hva er det egentlig? Så hva er det som foregår? Jo, vi har mange ideer om oss selv, som vi har funnet på grunner for hvorfor vi ikke er gode nok, eller for hvorfor vi er gode nok. Og heldigvis da, så er det her bare illusjoner og ideer som jeg kommer mer til snart når vi tror at vi ikke er gode nok. Men jeg vil også allikevel si litt mer om konsekvensen av det, fordi at det som skjer når vi ikke føler oss gode nok er at da lever vi i en følelse inni oss som at det er en mangel. Vi er halve, vi er ikke hele, så vi trenger også føle oss bedre da, ikke sant? Og hvordan gjør vi det? Jo, ok, jeg må føle meg god nok, og så lærer vi oss da ulike strategier for å prøve oss å fylle den tomheten som er inni oss. Eksempelvis så begynner vi kanskje å tro sånn flink pike- eller mann-syndromet, sånn at hvis jeg er skikkelig, skikkelig god på noe, så ser jeg jo det at, oi, da fikk jeg gode tilbakemeldinger, og så sier folk at jeg er flink, og i det øyeblikket der, så føler jeg meg verdifull eller god fordi at jeg er flink. Men så begynner vi også å tro at, ok, jeg må være flink og få til ulike ting, fordi at da vil jeg få den følelsen av å være god nok, og så jager vi det da. Så på så mange ulike plan, så vi søker en ytre anerkjennelse for oss å føle at vi er gode nok på innsiden selv. Og det kan vi gjøre på så mange ulike måter. Og så det her er en sånn, vi gjør det på skolen, vi gjør det gjennom at hvis jeg får denne type jobben her, eller hvis jeg får den type lønnen der, eller hvis livet mitt ser ut på en sånn måte at alt er perfekt i det ytre, så vil jeg kanskje tro eller føle at jeg er god nok, og hvis jeg får de tilbakemeldingene fra andre, så vil jeg føle at jeg er god nok. Så vi begynner også å tro at følelsen av å være god nok kommer fra livet vårt. Det kommer fra utsiden inn, ikke sant? Det kommer fra tingene utenfor, eller det kommer fra personer, eller så vi begynner også å leve i en selskapt verden om hva som skal til, for at vi vil føle oss hele, vi vil føle oss god nok. Og hvis vi ikke skjønner hvordan er det du egentlig får til det, så begynner vi å gjøre det beste vi kan ut fra det vi har lært til nå, for at vi skal dekke den følelsen. Så veldig mye av livet da blir, mange blir plisere, ikke sant? Sånn at hvis jeg gjør alt for alle andre, så kan jeg si at ja, du er så god til å hjelpe, så du er nyttig, og jeg føler meg nyttig, så da tror jeg at jeg er god nok. Sånn at hvis jeg bare er nyttig mye nok for mange nok mennesker, så får jeg de tilbakemeldingene, og så føler jeg meg god nok. Men så må jeg være nyttig hele tiden, og hvis jeg ikke er nyttig, så føler jeg meg ikke god nok. Så enten at du er flink, eller at du er nyttig, og så føler vi, så vi finner ulike strategier som prøver oss å bidra med oss å fylle denne tomheten inni oss, sånn at vi kan føle oss hele, men så får vi aldri nok da, fordi at det du egentlig ikke trenger, det får du ikke nok av uansett, ikke sant? Sånn at det er et evig jag av ytre tilfredsstillelse for at det skal fylle det tomrommet inni oss. Så det vil aldri virke utenifra og inn. Det er en misforståelse av hvordan vi kommer til en tilstand og i en følelse av å være god nok og vite med oss selv. Så jeg skal gjøre mitt beste nå på å prøve å peke deg til å se hva er den ekte veien, sånn at du
herfra kan begynne å føle deg god nok, og kanskje du som ser på nå føler deg allerede god nok i stor del av tiden, og så håper jeg at noe av det som jeg peker deg til kan gjøre at du kan føle deg enda mer forelsket i deg selv, enda mer kjærlighet til deg selv enn det du har fra før, og hvis du er på det stedet at du absolutt ikke føler deg god nok, så håper jeg at dette her kan være starten for at du kan begynne å se hvor utrolig vakker og fantastisk som du egentlig er. Så for meg, så det her, som jeg har sagt, det har vært en så stor del av mitt liv. Så jeg hadde så mange usikre tanker og ideer og angstfylte meninger om meg selv, som jeg trodde var den jeg var, som jeg identifiserte meg med. Og så jeg det at når jeg kunne prøve å være flink, eller hvis jeg, når du sammenligner deg med andre, ikke sant? Altså hvis du er litt sterkere, eller hvis du er litt foran på ulike plan, jeg forsvant inn i deg selv. Og så ble det et evig jag, og jeg fikk veldig mye på plass i det ytre i livet mitt. Sånn at jeg hadde på en måte alt på plass i det ytre for noen år siden da. Og så skjedde det noe i livet mitt som var en gave pakket inn i smerte, sånn som livet ofte er, ikke sant? Hvor jeg egentlig mistet alt det som jeg hadde i det ytre. Jeg mistet det forholdet jeg var i, jeg mistet den bilen jeg hadde, jeg mistet den leiligheten jeg hadde som jeg tenkte eller opplevde var liksom noe å vise frem og være stolt av på en måte. Så jeg mistet veldig mye av det som jeg hadde, eller alt i en periode. Og da fikk det meg til å se dypere. Det var da jeg begynte å se. Jeg hadde kommet inn i personlig utvikling og vært i det noen år. Jeg har blitt god til å oppnå ting, for jeg tenkte at hvis jeg oppnå ting, så vil jeg føle meg bedre inni meg. Men det var først når jeg mistet disse ulike tingene, og når jeg gikk på samme tid inn i en dypere forståelse av å se hvem jeg er, hvem vi er, vi mennesker, at jeg virkelig begynte å se min verdi. Det var når jeg hadde mistet alt det som jeg trodde ga meg verdi, en eller annen ytre status, og mistet mer av det, at jeg kunne begynne å se den. For da hadde jeg ikke mulighet til å se den i det ytre uansett. Jeg måtte begynne å se, ikke utover, men innover. Og det jeg så, som jeg kom på en læringskurve rundt, og det er det her som vi gjør da, når vi begynner å skjønne at «Oi, jeg er verdifull, jeg er god nok». Jeg kan få til dette her. Jeg fortjener også skape og få til dette her. Som er et resultat av å komme til det stedet, at du er god nok. Det jeg så, det var hvem jeg er. Hvem også du er. Fordi jeg så at det som er innerst i deg og meg, og det er det som er nøkkelen til å føle seg god nok, det er at du ser at du er kjærlighet. At du finner kjærligheten til deg selv. Sånn som det er å være forelsket, var at du putter det inn i deg selv. Fordi det er der det er, og det er der det kommer fra uansett. Og når du begynner å se den kjærligheten til deg selv, inni deg selv, så er det startpunktet. Det er den største styrken. Det er en fantastisk styrke som du kan begynne å se inn i deg, når du begynner å se alt det som er vakkert med deg. Uansett hvor du har vært i livet frem til nå, uansett, så har du dette stedet inni deg, hvor du kan begynne å se på de vakre tingene med deg selv, finne kjærligheten til deg selv. For meg så var det startskuddet, og det her var vel rundt da, 11 år siden eller noe sånt, noe som jeg så at det her er sant. Og så måtte jeg se det dypere og dypere, og jo dypere jeg har sett det, jo mer av tiden er jeg helt sikker på at jeg er god nok, og at jeg fortjener, og at jeg kan. Og så har jeg fortsatt noen øyeblikk som,
som jeg mister meg selv inn I en usikkerhet eller tvil eller alle disse tilstandene som kommer og går, og det glemmer, men så kommer jeg kjapt på det igjen, at jeg god nok, og at jeg kan, og at jeg fortjener. Så se først, fordi at det bare å ikke være god nok, det bare noe vi har lært oss å tro på. Vi kjærlighet, vi født kjærlighet, vi ikke født inn I denne verden med ideen om at jeg ikke god nok. Det en idé som vi har fått etter hvert, som vi har begynt å tro på. Og når du begynner å se det at, oi, du kjærlighet, og alt annet bare ideer som gjør at du tenker deg vekk fra kjernen av hvem du egentlig Det det som du må begynne å se klarere og dypere I deg selv. Og det som har skjedd da, mens jeg har vært på denne læringskurven her, så har jeg sett at det har vært mange ulike øyeblikk I livet mitt, hvor jeg har møtt på autoriteter, kjente mennesker, mennesker som har mer enn meg på alle mulige, ikke sant, ytre plan. Og så har jeg fått muligheten til å kjenne på hvor jorda jeg egentlig I den tilstanden av at jeg kjærlighet, og at jeg god nok, og at jeg ok uansett. Så, og jeg husker da for noen år tilbake siden så hadde jeg et sånt øyeblikk hvor jeg forsvant inn I tvil på meg selv I forhold til den situasjonen som jeg var I. Og så opplevde jeg da å snakke med en vis gammel mann som også delte med meg noe som fikk meg til tårer, som det gikk opp for meg enda dypere det som jeg prøver å si nå. Det det som skjer, ikke sant? Når vi jobber med det jeg snakker om nå, altså en forståelse av hvem og hva vi og hvordan vi skaper virkeligheten vår. Når du ser det dypere, så det uendelige nivåer på hvor dypt du kan se hvem og hva du og hvordan du skaper virkeligheten din. Og jeg husker denne vise 88 år gamle mannen som hadde levd et godt langt liv da. Si noe til meg som ga meg en enda dypere innsikt I akkurat dette med å være god nok. For han sa det på en sånn måte at, og som du også sikkert ser, eller som vi, liksom, til den graden vi ser det da, at du skaper din egen virkelighet. Du skaper alt du føler fra dine egne tanker. Så han sa det når jeg trengte å høre det også, hvordan han også så at noen ganger, selv om han hadde vært en dyktig student av spirituell og personlig utvikling I mange år som hadde gått, så han at det var noen ganger han skapte seg selv til å være usikker. Men siden han hadde sett dette her mange ganger da, så visste han også at han reproduserte seg selv. Det det vi gjør, ikke sant? Vi skaper sånne virkeligheter som gjør at vi skaper frykt og bekymring og tvil og usikkerhet. Og I neste øyeblikk så kan vi reprodusere oss selv sånn at du skaper en helt ny versjon av deg selv. Hvor du vet at du kjærlighet, hvor du skaper deg selv og livet utifra kjærlighet. Så for meg så jeg bare I det øyeblikket at, oi, fader, jeg har jo produsert meg selv tilbake til en usikker person. Jeg har bare mistet meg fra kilden, og så kom jeg på det på et dypere plan, at innerst inne så jeg kjærlighet, og det det stedet som du kan skape livet ditt fra. Jo dypere du ser at det jeg prøver å peke til her, sant, jo mer vil du vite med deg selv en større del av tiden at du god nok. Og så det noe med det, at når du ser det I deg selv, forestill deg et sånt liv hvor du vet at du god nok, hvor du vet at du fortjener, hvor du vet at du kan få til. Forestill deg et sånt liv hvor du har en minimal usikkerhet og ideer om at du ikke god nok, og hvis du har det, så det noe sånn, åja, nå jeg bare på et litt usikkert sted her, og jeg trenger ikke å ta det som en sannhet, fordi det ikke det som sannheten om meg. Så du bare vet det, sånn at når du forsvinner inn I frykt og usikkerhet, så bare preller det av deg.
forestill deg det, fordi at uansett hvor du så er det mulig å komme til det stedet der. Og du vet at du er god nok, fordi at du vet hvem du og du vet hvordan du reproduserer deg selv, og innerst inne, og sannheten om deg at du kjærlighet, som gjør at du, det som skjer da, at du trenger ikke å være en pleaser, du trenger ikke å være en flink for å bevise noe for andre lenger, eller bevise noe for deg selv, men du gjør det fordi at du har lyst. Du lever livet og går for drømmene dine og skaper det livet som du ønsker deg, fordi at det er noe inni deg, det er noe som synger inni hjertet ditt som sier at det har jeg lyst til å gjøre, eller det hadde vært gøy å oppleve. Det er noe inni deg som kommer fra et sted av kjærlighet for livet og kjærlighet for deg selv, som drar deg og inspirerer deg til å gå for og skape det livet du ønsker. Det kan du begynne å se for deg i livet ditt. Det er mulig å stå bunnsolid og jorda i livet ditt. Og forestill deg et liv hvor du gjør det mer og mer og mer og mer av tiden. Se for deg hvordan relasjonene dine blir da. Se for deg hvordan økonomien din blir da. Se for deg hvordan helsa di blir da når du ser deg selv skape og reprodusere deg selv fra et sted av en kjærlighet og glede og inspirasjon som fra det stedet der. Se for deg hvordan relasjonene dine blir. Du kan se et helt annet liv da. Når jeg jobber med mennesker rundt det her, det her det jeg hjelper dem å se dypere. Fordi at jeg vet at nå gjennom den sendingen her så håper jeg på da, å inspirere deg til å begynne å se etter det stedet i deg selv. Når jeg jobber med mennesker med det her over tid, så hjelper jeg dem å se alle de hindringene som de har. Fordi at vi har gjerne ulike hindringer som vi skaper, som vi ikke ser, og så hjelper det å bli mer bevisst på det, og hjelper det å bli mer bevisst på hvordan det føles og oppleves å være i den tilstanden av en kjærlighet til deg selv. Så det er så når jeg jobber med mennesker over tid, så får jeg muligheten til å hjelpe dem og innsiktsfullt lande i den tilstanden på et dypere og dypere plan. Hvis det er noe som du ønsker også, så går det an å jobbe med meg og lære dette her også på et dypere plan fra meg direkte. Jeg har en åpning nå, sånn at du kan gå inn på websiden og så sende inn en søknad om å melde deg på ekstraordinært livkurset som begynner i mars. Så det er også mulig. Gå inn på kjetilhaugmo.no hvis du har lyst på mer hjelp til det. Så jeg håper at det her gir mening for deg. Gi meg gjerne noen tilbakemeldinger. Har det vært forståelig det som jeg har delt nå? Har det gitt mening for deg? Er det noen spørsmål som dukker opp i deg? Så skriv gjerne noe i chatten om det. Vi er alle kjærlighet, sier Marbrit. Og det er så nydelig å se mer av det. Jeg elsker at du sier det. Hva det som treffer deg med det jeg sier? Hva det som gir mening for deg? Ser du noe nytt i livet ditt? Skriv gjerne litt om det i chatten. Nå er det så bra, Marbrit. Det gleder meg altså. At det gir masse mening. Tre hjerter tilbake altså. Nydelig. Herlig. Det er en så vakker ting da. Tenk deg det. Kan du tenke deg noe vakrere i livet enn at svaret på livet er kjærlighet? Det alle søker, vi vil føle oss gode nok. Alle vil føle seg gode nok. Og så handler det bare om å finne ut hvem du egentlig er. Og finne ut at du er kjærlighet. Dette er noe som, og det kommer jeg til å snakke mer om, men jeg brenner for at ledere ser det her. Jeg brenner for at alle mennesker ser det her, men også spesielt at lederne av verden, lederne av firmaer, lederne av
familier, foreldrene. Og så ser det her sånn at vi kan se det i oss selv og komme fra det stedet der og hjelpe barna våre også å se det mer i seg selv. Nina sier, gi veldig mening det du sier, kjenner meg veldig igjen. Jeg har brukt de siste 7 årene på å dykke dypere i meg selv, men havner fortsatt ut i tvil. Så det er en daglig øvelse. Takk for at du deler det åpenhjertig, Nina. Så det her er en sånn man vet aldri helt liksom når du ser noe så dypt at du bare at det blir enda, hva skal vi si, mer varig. Det som jeg ser når jeg jobber med mennesker er jo at de varigheten av å føle seg i tvil og usikkerhet går ned. Både varigheten, men du kan si sånn sensitiviteten til når det skjer, og toleransen for å være i tvil og usikkerhet går ned. Og det er det som skjer, ikke sant? Når du lærer dette på et dypere plan, jeg elsker at du deler det der, Nina, fordi når du som er her nå lærer dette på et dypere plan, det som vil skje, det er at du øker sensitiviteten din for hva som foregår inni deg, for hva det er du skaper ut i livet ditt. Gjennom de tingene, ikke sant? Jeg snakker om noe som er innenfor, da, som du ikke kan se, noe vi egentlig er blind for. Og i tillegg til at sensitiviteten øker, så begynner du også å sette opp en toleranse for at, nei, vet du hva, jeg er ikke interessert i å høre på den tvilen som kommer. Jeg er ikke interessert i å høre på frykten som kommer, og på en måte rapper kvaliteten på øyeblikket mitt. Så nydelig, vi finner liksom ulike måter å praktisere dette på. Med meditasjon kan man absolutt få til å gjøre det også. Det jeg gjør da, som jeg også prøver å dele her på sendingen også når jeg jobber med mennesker, er at jeg hjelper de også å forstå helt fundamentalt hvordan de skaper sin egen virkelighet. Og jeg har sett det selv også, at det har på en måte hjulpet meg mye dypere enn jeg klarte med meditasjonsøvelser eller teknikker, fordi at når du ser det dypere, og jeg sier ikke det er noe galt med meditasjonsøvelser eller teknikker, hvis man liker det så er det fint, men jeg bare ser at når du kan, jo mer du på en måte lærer oss å leve i en meditativ tilstand ved å se enda klarere og dypere gjennom det som jeg har sett, er at det er 3 prinsipper for hvordan vi skaper vår egen virkelighet. Jeg kommer til å snakke mer om det på de sendingene her fremover. Jeg snakker vel egentlig alltid om det uten at jeg nødvendigvis nevner de 3 prinsippene, men det er jo, det er på en måte svaret på hvem vi mennesker er. Det er en livskraft, det er på en måte det ene prinsippet, og så er det en tankekraft, og så er det en bevissthet, og gjennom at vi lever og tenker og er bevisste, så skapes alle psykologiske mysterier, og så ved å se det enda dypere, så opplever jeg at det er en veldig praktisk forståelse av å se hvordan du kan leve med dypere mental ro. Fordi at det er en mental ro som fører deg inn her i øyeblikket mer enn noe annet. Og når du kommer, når du roer støyet sånn som vi har i sinnet vårt, så kommer vi mer ned i hjertet vårt. Og så er vi til stede her og nå uten forurensningen av de personlige tankene, uten at vi trenger å gjøre noe for det. Det er noe som skjer gjennom dypere innsikt av hvordan det virker. Så det er det som når jeg jobber med mennesker, så hjelper jeg dem også å se dette klarere og dypere. Så nydelig at du sier det, Iris, også. Det er ikke alltid like lett å leve det her. Det som skjer, ikke sant, er at vi glemmer, og det som jeg ser, altså forskjellen ser jeg når jeg, både for meg selv, men også når jeg jobber med mennesker, så kommer vi på et sted hvor vi
hvor vi har det, hva skal jeg si, klarere fremme, sånn at du glemmer det ikke så mye, det forsvinner ikke ut i alt annet som skjer i livet, men du har det mer fremme, sånn som for min del så ser jeg, det her er sånn jeg ser livet, jeg ser at livet er en spirituell drøm innenfor rammen av tid og rom og materie, og at vi skaper denne opplevelsen gjennom at vi lever og tenker og er bevisst, og jeg synes det er så ekstremt både verdifullt og fascinerende å se min egen skapelse, se hvor mange rare ting jeg finner på gjennom tankene mine. Jeg skal snakke mer om det her i sendingen i morgen klokken 2 også, så da er det også mulig å se dette på et dypere plan, sånn at jeg skal ikke gå veldig mye dypere inn enn jeg tenkte jeg skulle holde meg til rundt en halvtime i dag. Jeg elsker at dere har kommentarer, og jeg elsker at dere deler en del av hva dere ser. Så bra, Runa. Jeg hadde en dårlig dag for litt siden, men så plutselig fikk jeg en aldri så liten Sydney Banks-opplevelse. Jeg så hvordan tanker bare var noe som surret i hodet, og at jeg kunne velge ut tankene som jeg ville ha. Så nå har jeg tatt 6 måneder permisjon i Vietnam for å skrive film og diverse andre drømmer. Det føles nydelig, og jeg er fylt med en herlig energi. Og du skal ha litt av æren for dette, tusen. Ja, men så hyggelig, Runa. Det gleder meg. Jeg gleder meg skikkelig på dine vegne. Det er en sånn, og du peker meg til, fordi det som skjer da, jo, og jeg vil at det er sånn, å se dette på et dypere plan, det er ikke noe ende for hvor dypt vi kan se og være til stede og lytte på våre hjerter. Jeg ser nye ting i meg selv hele tiden, hvor det er mønstre sånn som det er inni oss, ikke sant? Som bare er så vanlig for oss, som hindrer oss i oss å leve dypere i kontakt med vårt hjerte. Så det er nydelig å se det dypere, og det som jeg også ser mer er at det er en indre guide, hjertet ditt. Det er ikke bare en sånn kjærlig følelse på en måte. Det er informasjon, det er en klokhet, det er en visdom, det er en intelligens i hjertet ditt som guider deg gjennom livet til også å leve livet og gjøre det som føles rett ut for deg. Sånn som å dra til Vietnam og skrive film. Nydelig, altså, Runar. Heier på deg. Herlig. Tusen hjertelig takk, alle sammen. Hvis dere har lyst til å lære mer av dette her gjennom mine treninger og øvelser, jeg ser jo at det er da når det virkelig beveger seg, når vi går dypere og så får møtt hverandre og snakker om dette her over tid, så er det mulig å melde deg på mitt ekstraordinært liv coachingprogram nå, hvis du bare går inn på kjetilhaugmo.no og så ser du på ekstraordinært liv coachingprogram og sender inn en søknad, så er det mulig å være med der nå. Så utover det, så er det også sending i morgen klokken 2. Jeg gleder meg, jeg håper at du kommer tilbake igjen da, og at vi kan henge ut videre sammen og gå dypere inn i denne forståelsen av hvordan vi skaper vår egen virkelighet. Og så håper jeg at du har likt den sendingen her. Hvis du likte den sendingen her, så setter jeg stor pris på om du gir meg en tommel opp, eller et hjerte er enda kulere. Og så skriv gjerne igjen en kommentar. Det er hjertelig velkomment. Og hvis du føler også at det her er noe som andre som du kjenner til, som kanskje enten har lyst til å bli en bedre versjon, eller har lyst til å føle seg gode nok, da. Og det er jo noe som alle trenger på en måte. Hvis du føler at denne sendingen kan være til hjelp for dem, så setter jeg stor pris på om du deler den videre også, sånn at vi kan spre dette budskapet om kjærlighet. Fordi at er det noe som den verden her trenger nå, så er det mer kjærlighet og forståelse av logikken bak hvordan det virker, og det er det jeg snakker om i de sendingene her.
Tusen hjertelig takk for at dere har vært her. Ha en nydelig dag hvor du vet du kjærlighet, og at du føler deg mer enn god nok, fordi det du. Du mega verdifull og fylt med kjærlighet. Håper vi ses i morgen klokken 2. Elsker dere. Ha en nydelig dag. Ha det bra, alle sammen.